Ja, da har vi fått en forespørsel fra en av de yngre brukerne våre her, om det går an å sende hemmelige meldinger ved hjelp av Excel, og det må vi jo hjelpe til med. Så ønsket var jo da om man for eksempel kan gå i en tekstbehandler eller Notepad først. Og så Ctrl-A og Ctrl-C, kopierer jeg med meg det. Og så limer jeg inn meldingen her. Jeg kan også skrive den rett i cella her, men det er litt mer upraktisk. Og da får vi fram en kodet melding her. Nå har jeg gjort det sånn at den automatisk kopieres til clipboard. Så vi trenger ikke gjøre noe annet enn å gå hit og trykke Ctrl-V, eller redigere lim inn, så får vi meldingen her. Og den kan du jo lime inn hvor du måtte føle for, og i en e-post eller i Facebook Messenger eller noe sånt. Og hvis da mottakeren også bruker det samme regnearket, så limer han inn meldingen her, og så vises den i klartekst. Da tror jeg oppdraget skulle være utført. Lykke til! Det er sånn at det er en kodenøkkel her. Så her kan vi putte inn et tall da, mellom 1 og 700. Og da ser du meldingen endrer seg her. Og du ser at det tallet som vi skriver her, det ligger først i strengen. Og det må man kjenne til da, for at man skal klare å dekode dette her. Og det vi gjør er at vi bruker tallverdien til bokstavene som man skriver, tegnene man skriver. Og grunnen til at vi, ja nå står det 800 her, det er 700. I og med at vi bruker tresiffra koder, hvis vi setter 1 her, så blir det lettere å se. Så har stor D, den har ASCII-verdien 68, og så er kodenøkkelen, den er 1, så da legger vi på 1, sånn at i stedet for å skrive 068, så blir det 069. Og så gjør vi det motsatt vei når vi går tilbake igjen. Hvis jeg trykker Alt F11, så har jeg laget to funksjoner. En som heter koda melding, det er den som kjøres, som da lager koden. Og her gir jeg da beskjed om at koden må ligge mellom 1 og 700. Hvis en taster inn 800, så får du en feilmelding der. Og så lager vi en tresiffra kodenøkkel som vi skal legge først i strengen etterpå. Og så lager vi selve koden, og så legger vi til et blankt tegn på annenhver kode, og det vil jo gjøre at tekststrengen brekker seg, brekkes opp, når du limer den inn i det du måtte ønske å lime den inn i da. Og så er det sånn at hvis strengen bare består av tall, og vi limer inn den i Excel, så vil Excel tolke dette her som et tall, så da legger vi til en tekst i starten på strengen, sånn at Excel behandler dette her som tekst, ikke som tall. Det blir bare gjør med. Og her er den lille koden som kopierer strengen til clipboard. Og for at det skal fungere, så må vi ha en referanse til Microsoft Forms 2.0. Den kan du enten plukke rett ifra lista her, eller så kan du legge til en userform som du ikke bruker til noe, men den userformen den legger automatisk til den referansen. Og så gjør vi det motsatt her. Her plukker vi av, finner ut hvor kolon er i strengen. Det står et kolon etter den kodet meldingen fra Excel-guru, så vet vi at etter det kolonet
så er det et mellomrom, og så ligger kodenøkkelen. Og så plukker vi fra hverandre selve koden, og passer på at vi får hoppa over de mellomrommene som vi har lagt inn i strengen. Morsom liten snutt dette her. Da sier jeg tusen takk for innspillet, og takk for i dag.